Hei, jeg er Beate Smetbakk, kommuneoverlege og smittevernlege i Modum, Sigdal og Krøsserad. Jeg er Birgit Flattum Muggerud, fastlege i Vikersund, Modum kommune og tillitsvalgt for allmennlegene i Modum. Den pågående alvorlige viruspandemien stiller store krav til vår helsetjeneste. Ekstra smitteverntiltak for å beskytte pasienter og helsepersonell krever at vi må arbeide på en uvanlig måte. I tillegg til vanlige vurderinger, undersøkelser og oppfølging av sykdom og skader, er det nå betydelig mer belastning, spesielt på telefon til legekontor og legevakt. Det er helt nødvendig at vi prioriterer våre ressurser for å sikre at de som trenger hjelp mest, får det. Det betyr noen oppsatte kontroller vil måtte utsettes, og de berørte vil få direkte beskjed om dette. Nøye medisinskfaglig vurdering vil avgjøre hvilken helsehjelp som tilbys. Vi må alle ha felles solidarisk forståelse og respekt for disse endringene. Den bratte kurven viser mange smittede samtidig som den røde pilen viser. Hensikten med de strenge tiltakene er å forsinke smittespredningen slik at kurven flater ut som den grønne pilen viser. Dette er fordi at helsevesenet skal være i stand til å håndtere de syke pasientene. Vi gjentar noen enkle hygieneråd. Vask hender hyppig, spesielt etter toalettbesøk, før matlaging og måltider. Unngå nærkontakt med andre, minst en meter avstand. Host i armhulen. Bruk en penn for å trykke på for eksempel bankterminaler og fellestastaturer. Vi følger tydelige nasjonale retningslinjer for hvem som skal testes for koronavirus. Nå gjelder personer i hjemmekarantene skal ikke lenger testes for korona eller kontakte helsevesenet. Testing forbeholdes helsepersonell og de i sårbare grupper. Viktig ved hjemmekarantene. Innbyggere med karantene må forholde seg hjemme for å forsinke smittespredningen. Det betyr ikke gå på jobb, bruk hjemmekontor om mulig, ikke ta offentlig transport som buss, tog, drosje, ikke reis til og gå i butikk, få hjelp av andre, ikke gå ut og besøke andre, ikke ta imot besøk, unngå reiser, ikke dra på hytta utenfor kommunen. Du kan gå tur ute, men unngå nærkontakt med andre. Litt om egenomsorg. Vi forventer økt egenomsorg ved lette til moderate tegn på all sykdom. Det som kan vente, det må nå vente. Det er alltid viktig å observere og følge med på allmenntilstanden med generell sykdomsfølelse og våkenhet. Temperatur som må måles i endetarmen. Ta gjerne Paracet og observer feberreduksjon og hvordan sykdomsfølelsen bedres. Pustefrekvens. Hvor mange ganger puster du hvert minutt? Normalt 12-18 ganger. Puls. Tell pulsen i ett minutt. Normalt 60-100 for voksne over 10 år. Husk, mål og registrer temperatur. Tell og registrer pustefrekvens. Tell og registrer puls. Registrer dette når du er frisk eller til vanlig. Da er det lettere å observere endringer. Skriv det ned. Ved forandringer kan du se an litt og kontrollere. Når skal du så ta kontakt med fastlege eller legevakt? Ved akutte tegn på sykdom, alvorlig forverrelse av kjent sykdom eller ved skade som trenger vurdering, tar du kontakt som vanlig. Husk å fatte deg i korthet. Lang telefontid må unngås.
Gi presise opplysninger om hva det dreier seg om. Husk egenobservasjon og endringer. I forhold til viruspandemien, sterk hoste, halsvondt om du blir kortpustet og får feber. Du skal ikke møte direkte opp på legekontoret eller legevakta. Det er kun dersom du er kritisk syk. Ring om du tydelig opplever forverrelse i forhold til det du har registrert. Da gjelder allmenntilstanden med generell sykdomsfølelse, våkenhet, trøtthet, temperatur med endetarmsmåling, ta Paracet og observer om feberen går ned og hvordan sykdomsfølelsen endres. Pustefrekvens. Hvor mange ganger puster du på ett minutt? Normalt 12-18 ganger. Og er det vanskelig å prate? Puls. Tell pulsen i ett minutt. Normalt fra 60 til 100 hos voksne over 10 år. Ikke ring til legekontor eller legevakt bare for å spørre. Les de råd som nasjonale helsemyndigheter gir på helsenorge.no. Her er også informasjonstelefon for spørsmål om korona på 815-55-015, folkehelsa, foi.no og helsedirektoratet.no. Om du må ringe legekontor eller legevakt, så fatt deg i korthet. Ta hensyn til at det er mange som ringer inn, og noen er alvorlig syke. Helsesekretær og sykepleier vil kunne gi deg alminnelig råd for videre observasjon. De vil sikre at fastlegen eller legevaktslegen kontakter deg tilbake på telefon eller videokonsultasjon. Husk, milde til moderate plager betyr hjemmekarantene og videre observasjon. Fastlegen eller legevaktslegen vil gi deg medisinsk faglig vurdering på telefon eller video. Sammen med deg som pasient avtale videre oppfølging. Vurdere kommunal oppfølging sammen med lokal helse- og omsorgstjeneste. Og vurdere innleggelse i sykehus i samråd med spesialistene der.